Merete Hofstad var bare 15 år gammel da hun deltok som fotballspiller på Norway Cup. Der forelsket hun seg I den 17 år eldre dommeren Lars Johan Hammer. I år de to tilbake på Ekebergsletta som dommere, og med seg har de datteren Emma Louise på 3 måneder. Nei, nå, det helt fantastisk, rett og slett. Hva syns dommerkollegaene om dette? Jeg tror de har litt samme oppfatninger. De syns dette her veldig gøy. Det gjør de. Lars Johan elsker sin lille familie, men en uke I året dedikert til fotballen. Jeg vil gjerne bo de resterende 51 ukene sammen med min fru, men den uka her, sammen med masse svette mannfolk inn på den skolen her, den vil jeg ikke være foruten, altså. Og hvor mange år det til dere har deres egen fotballspiller på Ekebergsletta? Hva vi skal anslå da? 10? Ja. 10 år cirka, så hun her på plass. Ja. 5 år senere så hun her med fløyte.